I morgen så det Oslo Grand Prix, og der det med en såkalt 100% banker. Berlusconi, han vinner alt om dagen. Hvis den ikke skulle komme inn som vinner, så vil spillbonger med nummer to på få en kjempegevinst. Berlusconi. Det ganske enkelt. Sett en jævla sprøyta. Det bare en hest som skal medisineres litt. Fuck meg, jeg sitter fast. Hvor var du i går? Det var sånn kusketreff. Vi har sånn underberger i aften, og det får man ikke nødvendigvis noen gode hukommelse av. Kan ikke du sjekke om det stemmer, Sven? Det med underberger og hva du gjør med hukommelsen? Jeg kidder på hest! Han går forbi, han går faen! Han vant! Hva gevinsten? 2 millioner minst. 70-30 til oss. Vi ble jo enige om 50-50. 45-55! Kan jeg bare være så snill og få den bongen? Kom, ta den i pussen min. Hvorfor kommer du ikke i kontortida? Bare fin hesten, du. Hei, stopp! Hei, du! Ikke lek, tøffa! Du og jeg må trykke. Du og jeg må trykke. Vi har sett din skoldemann. Men du tror ikke jeg har tenkt å betale dere 100 000 kroner? Du vasker deg ikke så ofte. Der nede. Hold da, hesten! Enhet 483 til sentralen. Vi har en biljakt. Det er jo strengt tatt en hestjakt. Han kødde med oss, den jævla kuskekuken! Hva er det du tykker om meg, Bjarte? Ja, du virker som en fin fyr, du. Det dårlig timing, Otto. Jeg faen ikke amper. Jeg ikke amper, sier jeg. Du super amper. Jeg ikke amper. Hold opp, jeg ikke amper, sier jeg. Du, jeg amper. Faen ikke amper, nå gir jeg! Hvor den hesten?